Hareide skjønte allerede for 6 år siden at Per Siljan Skjelbred hadde store kvaliteter som fotballspiller. Det var i TV-programmet Proffdrømmen. Lørdag kan unggutten bli en svært viktig spiller for Norge. På benken med begge. Det gamle opptak. Etter landslagstreninga kunne NRK presentere en liten overraskelse til Åge Hareide og Per Siljan Skjelbred. Et 6 år gammelt TV-opptak. Fra den gangen de møttes for første gang. I TV3s Proffdrømmen kjempet Fotball-Norges største talenter om et treningsopphold i Liverpool. Vinneren var 15 år gamle Per Siljan Skjelbred. Vær så god. Tusen takk. Du har god tur til Liverpool. Ja, takk skal du ha. Ja. Oppfør deg pent, tror du klarer det? Ja, det tror jeg går bra. Jeg vil ikke oppføre for pent. Nei. Og i juryen satt blant annet Åge Hareide. Og så klarer han seg godt, selv om at han er mindre enn de andre, og yngre enn de andre, så klarer han seg veldig godt for at han har en bra fotball her også. I en trendbøy, vet du, og reguleringen er bra. Så hadde du best ballkontroll da. Per var jo desidert minst. Men han har også klart de beste ferdighetene. Nå kan de samme ferdighetene sende den formsterke Skjelbred, som ble hentet inn i troppen på overtid, rett inn på laget i VM-kvalifiseringen mot Island på lørdag. Det har vi gjort i løpet av uker, det, på treningene våre. Han har gjort det godt i det siste, og det er jo Steffen har gjort det godt i det siste. Så det er på første gang på lang tid nå, så har vi mange landslagsspillere, så har det veldig god følelse i både i beina og hodet, tror jeg.